President, denne regjeringen har jo konstant ikke levert når det gjelder Hæren. Utsatt utredninger. Og vi fikk jo vedtatt en langtidsplan her, hvor vi fikk beskjed om det er penger nok, men vi må bare trenge litt mer tid på å utrede hva slags type stridsvogner som vi egentlig trenger. Så sier jo regjeringen nå svart på hvitt, det er ikke penger til stridsvogner. Og hvis forsvarsministeren virkelig mener at Hæren er fornøyd, så bør han etter min mening lytte mer. Levetiden gikk ut i 2020, sa regjeringen før. Nå får vi nye stridsvogner tidligst 2025. Da vi forhandlet en langmaktsplan i Stortinget rett før jul, så fikk vi gjennomslag for å lease nye stridsvogner 2019 for å få denne kapasiteten tidligere. Hvorfor informerte ikke regjeringen Stortinget om at det ikke var penger til nye stridsvogner? Statsråd Bakke-Jensen. President, det er ikke sånn at ikke vi har informert om det. Det vedtaket vi fikk i landmaktsutredningen, det var å sjekke om det var mulig å leie eller lease nye stridsvogner. Det var det ikke. Så har vi sagt at i langtidsplanen så skulle vi modernisere dem vi hadde. Så viser utredningen at da blir de ikke gode nok så lenge som vi vil ha stridsvogner. Da gikk vi i landmaktsproposisjonen inn for et anskaffelsesløp. Vi skal anskaffe nye, moderne stridsvogner. Det løpet er vi i gang med. Men også i dette huset er man jo litt opptatt av at anskaffelser skal følge regler og prosedurer, sånn at vi er sikre på at vi handler riktig. Det er det vi holder på med nå, president. Og så er investeringslinjen vår sånn at fra 2025 kan vi levere nye stridsvogner. Det har vi da penger til, det har vi da kunnskap om hva vi trenger. Så kan det, president, gå som det gjorde med artilleri. Plutselig er det en luka som gjør at det går an å gjøre det tidligere. Det vet jeg ikke. Men vi har startet et anskaffelsesløp sånn at vi skal vite det vi trenger den dagen vi eventuelt får den luka. Men fra 2025... Huitfeldt. President, forsvarsministeren har ikke startet et anskaffelsesløp. Stortinget vedtok i 2012 å modernisere alle stridsvognene. Så ble det satt på vent. Så var det spørsmålet om å lease, og nå sier altså regjeringen tidligst 2025, fordi de ikke er penger nok. Det er ikke en regjering som satser på Hæren. Og når vi blir eksaminert i NATO på hva vi er gode og dårlige på, så får vi kritikk på to punkter. Det ene er overgangen fra gamle til nye jagerfly. Det andre er at Hæren er for tynn. At det er for dårlig materiell. Vi kan ikke ha en hær som tidligst får stridsvogner i 2025. Hva vil forsvarsministeren gjøre for å imøtekomme den kritikken som vi får fra NATO på at Hæren er for tynn, på at materiellet er for dårlig? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president. Vi skal rulle med de stridsvognene vi har frem til vi anskaffer nye stridsvogner. Og så er det sånn at det anskaffelsesløpet på nye stridsvogner, det er startet, men vi skal kjøpe nye, moderne stridsvogner, da vil vi gjerne vite hva som er der ute, hva det er mest hensiktsmessig å kjøpe. Så i forhold til kritikken fra NATO. NATO har kritisert oss på at vi har en brigade med tre bataljoner, men der vi ikke har tre mekaniserte bataljoner. Den landmaktsproposisjonen vi la frem, den gjør jo nettopp det, president. Den bygger opp en brigade sånn at vi får tre mekaniserte bataljoner. Da svarer vi på den kritikken fra NATO.